sommeren er i fot, så blir det rev og rock igjen. Og Snorre og jeg er her i gauset røse frem. Da lyd og lys og scene, og dassen er på plass. Så kommer folket hopet av på svære traktorlass. På hjørnet kjører bygda rundt og plukker folket opp. Og mange drikker skerpinger ifra en kaffekopp. Da blir det rev og rock, rev og rock, rev og rock bus. Da blir det rev og rock, rev og rock, rev og rock bus. Da blir det rev og rock, rev og rock, rev og rock bus. Da blir det rev og rock, rev og rock, rev og rock bus. Da blir det fylla rundt og plukker folket opp. Da blir det bus, bus. I wonder if cowboys
kids to go by. I think she liked me for a while, until I learned how to make her smile. Still the days are introduced, you will always feel confused. When the dreams, when you're asleep, they will never yours to keep. Never yours to keep. Fairy come from the slum, from the stars you wish upon. Fairy come, celestial, they are extraterrestrial. Silver grey aliens, silver grey aliens, silver grey aliens, silver grey aliens, spray at your border. Then the future's left behind, and you are nervous all the time. When they come to jack your soul, set the psychics on patrol. When they come to mess you up, there's no way to make it stop. See you chasing from the waste, they will feel a paper tag. Paper tag, here they come. From the slum, from the stars you wish upon. It's very kind, celestial, they are extraterrestrial. Silver grey alien, silver grey alien, silver grey alien, silver grey alien, bring out your burden. All we need is the weak spot. I know it's not much, and it's not a plan, but it's all I have right now. Popos! Stof van Roemen. It seems this is the place.
Wow. Neste låt handler om plasmatever. Det noen som har noen plasmatever her? Da må dere følge med. Og selvfølgelig hoppe. Utare du blir litt riggere. Kanskje pykene ligger her like feil. Det er ikke sengen i musikk. Takk skal jeg ha det. Men jeg har bare hvis du ikke ser. Jeg gjør det like feil. Folk kaller meg navn. Folk kaller meg gang. Folk jeg kaller det når jeg ser meg. Er det som kaller for far. Alt er alt det var. Faen som folk blabber av danser. På hver dag er det verste. Karma er en bitch. Du får tilbake på din tur. Det kommer en dag da den kaka der bare er skur. Så ta en bit mens du fortsatt har sjansen. Og trenger noe alt betaler. Jeg det ligger i kaffet av meg. Alt er det tenker som om tusen der jeg kan bli med fem til. Vi tar det tilbake til tusen her til kvartin. Få meg grådig om dagen. Pluss er det her en beskyldning. Nei, det her er det tjener du som er der. Husby, oh, jeg fikk min sånn. La meg vegen der for ting du ikke trenger for. Du må flaske og kjøp deg kul. Det her er plass for kultur. Husby, oh, jeg fikk min sånn. La meg vegen der for ting du ikke trenger for. Du må flaske og kjøp deg kul. Det her er plass for kultur. Just när det gör bedre, det bör nog ha mer än avon som får blanda mig mer. Skrädd i sin dress mot dagens sem över hela. Du som modell, fetaste märk i själva jag menar. Jag kommer att vilja med dig så tar jag en bit. Känner jag räcker han att tansa en bit. Gets on där att tansa en bit. Är kip men tar jag sin kärlek tills han tansa en bit. Folk har naturlig kysser och tjener till livet. Men den vajda på min jord går på pepe. Det är för tiden är grejt. Hopp är nog trädd. Jag har en jobb, ingen bryr sig uansett. Folk flest har nått med sig kärn. Jättespännande och visst. Om du så var givet stäng. En är en fängsel och visst. Du fäller där pris. Lever som gräver och dör som du finns. Och det här är dörd i pris. Men faktiskt så fast du är dyrt. Bryst min av en vittning som. Kan du länge där med ting du inte tänker för. Du får passa och köp dig kul. Det här är plats för kultur. Da kommer en låt som ikke sant? Nivestad drar på. En del av det. Ja. Nå det bare å dra ned på gulvet her, for nå blir det funky. Og Vivestad på gulvet, så alle vet det. Levende.
alltid bäst och det blir en fest. Jag kan dansa som de gör på TV. Jag är bäst i bäst och det blir en fest. Jag har varit levande. Jag är bäst i bäst och det blir en fest. Jag kan dansa som de gör på TV. Jag är bäst i bäst och det blir en fest. Jag har varit levande. Vi må ta det ned. Vis meg hva du har i serken. Det blir aldri fred. For de levende. For de levende. Yeah, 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 yeah. Det fest i fest og det blir en fest. Det går sant som det gjør på TV. Det fest i fest. Flere lokale nyheter fra Nordre Fon. Kua Gunn Grete i fjøset til Snorre mjelka i forrige uke hele 154,5 liter. Det er i Fons rekord i klassen paramjelking, da kua har bare tre spener. Så et dementi. Tidligere opplysninger som vi i Visjon Revå brakte om at skomaker Ola Edvardsen på Nordre Revå hadde ei pilsflaske ved siden av seg på bildet som vi visste, det viser seg å ikke medføre riktighet. Vel informerte kilder opplyser at Ola drakk bare Bayer. Oi, oi, nå vi vist litt forsinket. Men før vi setter over til vår annonserte samsending med Revarock, så får vi ei kort værmelding. Det er fortsatt tjukk is på både Holmsvannet, Sjuvannet og Revåvannet, og dagens badetemperaturer de må derfor utgå. Ellers så blir været i Nordbygda bra. Sør i Fon derimot blir det i kommende døgn forholdsvis mye motvind. Og så tar vi med et spesialvarsel for Kleivakroken. For livets glade gutter går solen aldri ned. Ja, på Vonheim så sitter nå Thomas klar i studio. Veldig klar, antar jeg. Og han har jo et tettpakket program med gjester i studio og masse musikk og greier. Så det ville jo være dumt av meg å sitte her og trekke ut tida når dere sikkert sitter og bare venter på Thomas. Så ja, derfor så setter jeg bare over til Thomas så fort og greit som jeg bare kan. Ja. Og minner om at jeg tilbake i morgen med oppsummeringer og ukas nyheter. Takk for i kveld. Og der var vi endelig tilbake med TV fra Visjon Revå og talkshow-programmet Etter Fjøset. Vi har gledet oss sinnssykt lenge til å få stablet på plass noe nytt og litt artig opp i denne litt sånn grå og triste tida. Så dette har vi kjent på lenge, og nå håper vi at dere kan sette dere ned
nyte denne kvelden, glemme alt annet for en liten drøyere to timers periode, og rett og slett ta dere noe godt I glasset, sett dere ned og kos dere. Vi har fått et så fullspekket program som det går an å få med så mye lokale gode folk. Det jo stjerner på verdensnivå vi kan presentere I dag. Jeg vil nevne I fleng at det jo Charlotte fra The Voice som kom på besøk. Vi får besøk av nylig ridder I re. Vi får en av Norges største country-stjerner. Vi får Fons største rapper på besøk. Vi får en piano-entertainer som kanskje har vært kjent I hele Norge I 20 år. Og ikke minst så skal vi få to av Res desidert råeste partyband gjennom tidene. Så sett dere ned, nyt kvelden og kos dere. Så vil jeg først takke deg, Kåre, for å ha lest opp temmelig ultralokale nyheter. Og for å ikke dra ut tida noe særlig, så takk for det. Og Jan, produksjon, jeg har fjernet barten, så det har du glemt. Ellers så jeg ganske fornøyd. Så først I denne sendingen så skal vi få et av de mest kjente partybandene I re gjennom tidene. De har spilt I over 20 år. Inne på scenen nå så står Sasa klare til å banke show I gang, så vi setter rett over på scenen I store sal. One horse town
stick around, cause they all tell us to swallow your pride just to make your family proud. If I didn't think that it just shut the whole place down, I'd settle at one horse and ride it right out of this town. Sendinga sponses av deg. Ja, der ser vi VIPs-nummeret til FON ungdomslag. Hvis du kunne tenke deg å bidra litt i litt trang tid for både lokalet vårt og bygdekulturen, så vi veldig takknemlige for alle bidrag som kommer inn. Vi har fått høre første låt av Sasa, og det har vi endelig fått gjester i studio, så velkommen til Audun og Christian. Takk for det. Velkommen. Var det godt å få i gang plekter, eller? Det var veldig godt. Ja. Litt vondt i fingrene. Det har ikke blitt for mye spilling, synes jeg. Nei, det stufflig greier det, men nå har det i hvert fall blitt et lite arrangement her oppe da. Så tusen takk for at dere fikk komme. Hyggelig å bli spurt. Veldig. Hvem Sasa består av i dag? Foruten oss, så det jo Stian av Ørnestad. Så har vi stand-in for anledningen. Men det jo Henrik Sjølberg som trommis. Men Åsmund vår faste stand-in. Fast stand-in. Det godt. Det noen utfordringer med pilottrommis. Pilottrommis, det utfordring. Ja. Men det godt å ha stand-in da. Ja. Det fantastisk. Du, Sasa, Audun, det mest kanskje knyttet mot deg da, det startet jo tidlig på, ja det var i 97. Det står så på banneret vårt, mener jeg. Ja. Det begynner å bli det nå, gitt. Det var litt sånn i forbindelse med ungdomsskoletiden, eller? Ja, Stian og jeg har jo holdt sammen siden ungdomsskolen, og bandvirksomheten startet med valgfagmusikk på ungdomsskolen, gjorde det. Som så mange andre av oss har gjort. Ja. Vi har et av de første giga deres, tror jeg da, fra et klipp fra Regnefestivalen i Ramnes, som vi skal ta en liten titt på nå. Det var et tidlig stadie, eller? Det var en av de første gigene, tror jeg. Vår aller første var nok på Revetal gamle stasjon. På lånt anlegg fra min bror. Vi hadde jo ikke eget anlegg i starten, naturlig nok. Men regnet var nok ganske tett opp til en av de første, ja. Det var jo bra. Regnefestivalen var til 2-3 år, tror jeg. Eller 3-4 eller noe sånt. Det var jo en bra festival. Veldig bra. Det var jo Blues Buddies som kjørte den vel, deres kompanjonger, eller crew. Ja. Det var veldig gøy det, men den regnet vel bort litt for mange år, tror jeg. Ja. Det gikk av til å fortsette. Regnet bort på regnet. Dere har jo vært snart 25 år totalt som band. Ja. Og en 10-12 gigs i året på det verste. Eller på det beste? Eller på det beste. Ja. Er det noe spesielle minner du vil dra frem der, eller? Ja, så det jo... Vi har aldri på en måte hatt sånn supertrykk, og det jo mange grunner til det. Men det kanskje grunnen til at vi har holdt på så lenge, da. Men vi har jo vært litt forbi, og... Ja, en av de største høydepunktene er jo selvfølgelig... Vi kommer jo ikke utenom Rev og Rockefeller. Og så er det jo... Ja, den
Vi snakket så vidt om det litt i sted også, hvor nervøse vi var før den konserten, og det betyr jo, eller det sier jo bare hvor mye det betydde for oss da. Ja. Det var jo noe i senere tid, etter at vi så vel på klippet her at det var Ottilie som var vokalist i originalbesetningen. Stemmer det. Så ble hun gravid en 3-4-5 ganger. Ja, noe sånt. Så da ble det ikke noe kontinuitet i det heller. Nei, skjønner du. Så da var det, da ble det litt sånn ny vokalist i ting. Ja, og da fant vi en gutt, for han hadde ikke noen planer om å bli gravid. Så. Nei, jeg skjønner det. Jeg har ikke blitt den dårlig. Nei, da kom jo Christian Borge inn. Jeg forstod det som det var sånn rundt 2004. Ja, det må 4-5 være. Rundt der, ja. Når du spilte jo i dag Tja. Mm. Så du ble jo en periode hvor det var, ja, vi kjørte litt felles konserter og sånne begge dager. Du ble naska ut av banden. Nei, ja, vi flytta ikke Tja av den grunnen. Nei, vi flytta ikke det. Men når de startet, så fløy vel egentlig du rundt i snekkebuks og snørbart i Revdal 2. Luska i vinduene på øvingene dem, sier jeg da. Det må være litt artig å komme inn i et sånt veletablert band da. Absolutt. Det var stort det. Du også, dere har jo vært litt sånn til og fra som du sa. Du har jo spilt i Konvoi en rekke år. Ja, det ble vel 7 år med Konvoi, og da var det jo ganske mange gigger i året, så det la jo beslag på en del helger, så da ble jo Sasa litt i andre rekka i den perioden. Mm. Så, ja. Vi har egentlig videre også noen klepp fra Revorock, som nevnte i stad. Dere har jo spilt på Revorock ganske mange ganger, så vi skal ta og nyte litt av den musikken der. Ja, der så vi vel klepp fra Rev og Rockefeller. Ja, absolutt. Ganske heftig scene å spille på. Det var ganske heftig. Fullsatt Rockefeller, det er flere som ikke glemmer. Dere har jo kjørt noen sånne andre juledagsshow også i mange år. Det røyk vel litt rann nå forrige jul. Det gjorde det, gitt. Er den første glippen på, ja, siden vel han ble med. Ja. For det var vel sånn egentlig Christian ble med, for vi tromma sammen bare masse halm og P-anlegget ned i gamle verksted der hvor glassmesteren holder til nå. Mest bare for et forspill, og så bare ballet det på seg. Den første året var det 04, da var jeg tilskuer. Mm. Og så 05, men jeg var det første jeg var med på i band. Jeg gleder meg i hvert fall til neste jul, forhåpentligvis. 2021. Sånn at det lar seg gjøre det da. Restauranten, Revtal. Vi har jo vært litt sånn til og fra nå. Vi var jo på restauranten det siste året. Det var jo avslutningen til Roger, på sett og vis. Men da var det litt sånn, ja, det ble bare litt gøy å komme tilbake til røttene, for det var der vi holdt det, og det var mange som syntes det var gøy. Så vi får se. Vi får se. Tiden bringer. Hva tiden bringer. Nå må det egentlig dere bare komme dere tilbake på scenen, for vi skal få enda et musikkinnslag, så det er bare å springe tilbake. Takk yes. For det. Takk for oss. Det var hyggelig å få guttene i Sasa på besøk igjen. De har jo da spilt på Revo i, hva var det vi hadde? 2005, 2006, 2009 og Revo Rockefeller. Så det har blitt mange, mange heftige opplevelser. De har vel kanskje beveget seg litt ifra den harde rocken og litt mot kanskje enda litt mer country som vi så i første klipp her. Så vi får høre neste låt. De skal framføre den og har fått med seg Charlotte på kor, så jeg setter over til studio og scenen igjen.
can't remember. Good love is hard to find. Good love is hard to find. You got lucky, birdie. You got lucky, birdie. When I found you. Tusen takk til Sasal her fra scenen altså. Nå har vi fått en ny gjest I studio, en selveste nykåret ridder, så velkommen Frank Vedde. Jo takk, hyggelig. Vi litt stolt til å ha sånne ridder her I studio. Jeg vil bare lese fort sånn hva egentlig dette okay. til de som ikke kjenner til det. Ridder av Re en hedersutmerkelse, tilsvarende en æresborger I byene. Utnevnelsen skjedde jo da I kommunal regi av Re kommune før Som nå Re-avisa har tatt over og skal følge opp ballen videre Vi har skjønt at det har jo ikke blitt utdelt noen diplomer eller noe sånt forløpig Eller noen arrangementer Men nå jo faktisk så heldig at Re-avisa her for å overrekke troféet altså Nei, men I all verden Ja Her kommer det faktisk hylleskvad I glass og ramme seilen inn. Store verden, dette her var jo tusen hjertelig takk. Ja, det veldig hyggelig for oss unge at det akkurat deg da. Så fantastisk. Dette her var ikke på venta. Gratulerer. Ja, du verden, du verden. Jeg har lest kvadet da, I avisen, og det var jo særdeles godt skrevet, ja. Ja, det jo ikke noe tvil om at du har... hjelpa mange hundredals ungdom I ja, ulike miljøer og sånn gjennom de tid på ungdomsskolen og dette kanskje et resultat av det vi sitter med nå faktisk sikkert 95% av alle som spiller eller deltar eller gjør noe her har jo fått det såkordet hos deg da. Så jeg vil også takke på vegne av alle vi I musikk- og kulturmiljø at du har gjort det du har gjort
Ja, det ble noen gitarkurs. Ja, men musikklivet, er ikke det ganske gjenstående? Jo, det er jo, det blir bevisst hele tiden. Det har jo alltid vært det, og jeg tenker jo at altså, det vi gjorde var jo egentlig å liksom bare ta over stafettpinnen etter Knut Høydahl og Kjell Gunnar Sørensen og Tom og ikke sant, hele den gjengen der da. Så det var bare liksom føre videre, den tradisjonen. Nei, dette uten tvil noe... Denne skal du ta til deg. Dette det er veldig hyggelig. Du får rustning senere. Ja, jeg har liksom ikke vært så veldig sånn... Jeg har ikke etterspørt den rustningen. Nei, sånn. Det. Nei, jeg har ikke vært så viktig, men ok da. Jeg har hørt at Kurt Sjølberg har rappet den. Har ja, nei, det er et rykte jeg har satt ut, tror jeg. Og det er du, ja. Han har tatt med seg hjem, sånt, men ja, han fortjener han sikkert. Du, denne sendingen handler jo litt om Revorock og hva som har skjedd der, og underholdning og kultur, så vi skal se et lite klepp fra da du var beinhard musiker. Å, du verden, har jeg vært det. Dette visste jeg ikke eksisterte engang, altså. Det er godt det er noen der og slakte det, egentlig. Ja, vi kunne snakket mye om den der forhistorien til den der scenen der, altså. Jeg tror det var på Bygga i Tønsberg. Ja, altså, dette her sitter sikkert mine barn og ser på nå. Ja. Altså, jeg får et forklaringsproblem, ja. Det er jo ikke noe tvil om at du har vært beinhard, eller ikke? Jeg jeg hadde til og med langt hår i stedet. Ja, nei, det er jo helt magisk, faktisk. Dette var med Blues Buddies. Det var med Blues Buddies på Brygga, ja. Dette Blues Buddies var noe du og Bjørnar somlet sammen under konvoi-tida, eller? Ja, det var vel sånn begynnelsen av 90-tallet, hvor vi var ikke lei av å spille konvoi på ingen måte, men vi hadde så lyst til å gjøre noe annet også, så da satte vi oss ned og liksom bare, vi må ha et prosjekt til, og da var jo liksom Blues Brothers og Commitments og sånne ting som dukket opp, og da ble det, kom den ideen da. Så da var det å samle en gjeng og så begynne å skramle med det grann. Det ble vel egentlig et sånt kultband omtrent, for det var vel en herskare som følte rundt land og strand. Ja, det også hadde tatt lang tid å oppsummere den historien til Blues Buddies. Og det fortsatte jo lenge etter at jeg slutta, med stor suksess. Ja, den der historien der, den tror jeg faktisk skal ha et helt eget program om. Jeg tror det, altså, for der har vært mye greier. Brygga også var ganske fast spilleplass. Ja, det var det. Det var det. Det var liksom på en av brygga borte ved Håpet som var musikerne, liksom, de flinkesene, og så var det vi da som bare spilte de partylåtene og hadde det gøy, liksom, og sikkert låt ganske rart, som du hørte her. Men det var jo musikk som folk ville ha å synge etter og herre med. Nei, dette ser veldig bra ut. Vi skal enda litt lenger tilbake i tid, for da var jo det startet med konvoi, men vi har et ørlite klipp fra konvoi på en eller annen gig såpass, her også. Såpass, ja. Yes. Spend a night in LA, just another chance to see you. Just you and I. Wanted you to know that my playing days are over. All I do, I care for you. The writing's on the wall. Deep river woman, Lord, I'm coming home. Du er den, ja, det var kontrast. Det var ikke noe bensin der. Jeg tror nok det er liksom mer av det som livet var. Ja, det var det. Det var nok denne bensin-historien. Her ser vi en masse av barndomskammeratene dine, som du startet sammen med allerede på barneskolen, skjønte jeg, snekkere sammen. Ja, Bjørnar, jeg begynte der. Jeg var jo på en måte adoptert opp til Myrekrysset. Altså, det er vel sagt en gang at det ikke var noen foning, men det er ikke langt unna, for jeg var mer i fonen enn jeg var hjemme i Myrekrysset. Ja. Og der planla vi, fra barneskolen da, så planla vi den der karrieren som skulle komme. Så der skjedde det mye.
Og det har jo blitt en karriere som har vært i 40 år. Ja, plutselig var det det altså. Ja, det ganske rått. Det noen som sa det det kort vei fra ung og lovende til levende legende liksom. Det var det, det stedet. Vi så, jeg var en ting jeg egentlig har lurt litt på. Det ser ut som at Bjørnar, han har fått bare større og større utringning etter hvert. Ja, litt mer sånn Tom Jones. Ja. Nå er det like før går det knappt det nå. Ja. Men han har jo hatt skikkelig Elvis-dress. Og vi startet jo som et rockabilly-band, ja. Som vi heter jo Teddy Band i starten før Convoy. Og da var det rockabilly 50-talsmusikk med skinnjakker. Og han hadde Elvis-dress med paljetter og fullpakke. Ja, fantastisk. Det var det Teddy Band? Det het Teddy Band, ja. Og så holdt vi på med det en stund til vi skjønte at vi måtte, skulle vi tjene noen penger så kunne vi ikke bare spille rockabilly. Så da rock'n'roll, så da begynte vi å spille alt mulig annet, og da kom Convoy navnet. Ja. Så ble det litt sånn, det låter mer danseband. I denne momentet med Convoy også hadde du og Bjørnar et lite sånn duo-prosjekt på siden som varte ganske mange år. Ja, Classic, ja. Ja. Som du skjønner så er det der første bandet vårt, det var et mimeband, og det gikk på barneskolen, det het Catalina MSC, og så ble det Convoy, og så lagde vi da Classic, den duoen vår, som egentlig var et sånt låtskriveprosjekt. Vi var jo en tur i London med en annen Halsteine Larsen og Bjørnar, jeg trodde vi skulle bli popstjerne, ja. Det var Classic, så Classic startet som et sånt låtskriveprosjekt, som vi ikke skulle opptre, men bare lage popmusikk og bli store. Ja. Det ble vi ikke. Men så gikk det over til en sånn danseduo som vi holdt på med mange år. Du har jo lukta på følelsen da. Ja da, vi satt med på flyet til London med demokassetter og var rimelig sikre på at dette gikk veien. Så, og det holder med den følelsen, det er ikke så farlig med det. Nei, men kan du ta med den videre, så er det mye, mye gjort. Vi prøvde. Ja. Og vi hører jo på musikken nå innimellom, og det er lett å si nå at jeg skjønner hvorfor ikke ble noe, men vi hadde noe tro da. Ja, nei, men jeg tror hele Re i hvert fall, jeg tror det kan ikke ha vært mange som ikke har vært på en fest og opplevd nei. Dere ved en eller annen anledning i hvert fall. Det kan nok hende. Hverken Convoy eller Blues Buddies eller Classic. Nei, ja, det har vært mye, mye greier, så veldig hyggelig. Vi skal bevege oss litt da over til, dette er jo et program basert litt på Revorock selvfølgelig. Ja, ja. Så vi skal bevege oss litt over mot Revo igjen og se noen klipp derfra. Ok. Der så vi noen klipp av band du har vært med og representert på Revo. Sheriffkontoret et par anledninger, 2003-2004. Det var et band som het Fonsk inni der i 2005. Og sist så vi vel Taxman. Taxman, ja. Ja. Og i denne forbindelse så spilte vi litt med vår nye gjest. Vi har fått med en til i studio. Her har vi fått med oss Roger Bergan. Velkommen. Takk. Jeg drista meg til å si at det var Norges største countrystjerner som kommer ramlet inn her. Ja, tenker du sånn rent fysisk? Ja, vi kan, nei, begge deler. Ja. Nei, dette er jo veldig stort å ha ordentlige kontraartister i studio. Velkommen. Takk. Dere har jo spilt sammen i Sheriffkontoret som vi så først på disse kleppene på Revo. Jeg må bare dra fram klippet først på hengeren der, for der så det ut som i hvert fall Roger hadde det ganske gøy. Ja, så jeg husker ikke noe av det. Nei, det var synd det ikke var mørkt. Ja, ja, men det var veldig gøy. Det var veldig gøy, ja. Ja, det var, jeg har min egen oppfatningen min av den spillingen var litt annerledes, men jeg har skjønt etter det at feilen var at jeg da var reder, og de var ikke det. Sånn at, for det var mye av detaljene vi hadde øvd på som ikke helt satt når vi først kom til, men det handlet om å ha det gøy, ikke sant? Så jeg tror det var siste gangen jeg satt meg i den situasjonen. Jeg husker hvertfall at jeg synes du var skikkelig teit. Ja, ja.
Som prøvde å være ordentlig. Ja, ja, og jeg var sikkert litt for alvorlig, ikke sant? Jeg tenkte at det her må vi skjerpe oss. Jeg ikke sikker på om du får med deg alle detaljer når du banker på en cowboyhatt og har ølglas i handa, og det her shakings. Men for å komme til liksom hovedpoenget da, med dere to i samarbeidet der, så det jo du, Roger, som fikk noen enorme muligheter til å reise til Nashville og spille inn plate. Ja. Og det var jo noe dere to har opplevd sammen, begge to. Og bare, hvordan begynte dette eventyret? Vi begynte i Kjerkelegge da, gjorde vi ikke da? Ja. Vi var litt av sånne naboer da. Så vi raka vel litt sammen en dag, var det sånn? Ja, det var et eller annet. Vi traff hverandre midt på veien inn til feltet der i hvert fall. Pratet litt, og så skjønte vi at vi hadde en felles musikkinteresse for country da. Så har det egentlig bare ballet seg på. Etter det. Begynte å snakke om å lage band, ikke sant? Og da kom jo, da begynte jeg, hvem skal vi ha med? Og så må vi bare plukke, da. Det var så mye å velge mellom i lokalmiljøet som vanlig. Ja. Så da endte det med en bra gjeng som ble sheriffkontoret. Da. Ja, så hadde vi et, det var et hønehus nede på, eller inne i låven hos Per Kyllingstad, så var det et sånn hønehus inni der som vi lekte cowboy-indianer, som vi kalte for sheriffkontoret. Ja, ja, så, der er navnet fra. Ja, så det er egentlig derfra. Jeg synes det var veldig kult nå. Men har du skrivet låter i mange år, eller gjennom hele livet, eller er det noe som ramlet inn sånn? Nei, det var vel bare helt tilfeldig. Jeg lærte meg 3 grep på gitaren i 2007 eller noe, og så ble jeg litt inspirert da. Og så begynte han å skrive litt, og så skrev jeg litt, og så ble det noen låter. Så var det vi dro av gårde med. Jeg tror det må da vært et eller annet sånn, vi hadde jo ikke noen egne låter i Skjærekontoret. Nei. Ikke sant? Sånn dette her, når det kom opp til at vi hadde muligheten å dra over litt til denne studioen da, så måtte vi begynne å skrive låter, for vi kunne ikke dra dit uten egne låter. Så jeg tror det var så enkelt, og så bare begynte vi å spare litt, og så fikk du noen ideer, og jeg noen ideer, og så bare kom låter på låter. Dere har jo fortalt meg litt før programmet her om alle de episodene som har skjedd, og hva som skjedde i Nashville, og innspillingene der, og ja, det er så imponerende, så at det er helt sinnssykt. Nesten sjokkerende, egentlig. Ja, jeg skulle egentlig ønske å kunne sitte og snakke om det hele kvelden. Det får jo dessverre ikke til, men det har jo blitt 2 turer. Ja. 16 låter spilt inn i Nashville. Det er ikke alle som kan skrive det på CV-en sin. Nei, det er jo for oss så har det jo blitt noe vi bare gjorde, og så tenker jeg ikke så veldig mye på det, men vi har jo hadde en mulighet som var helt unik, og fikk jo spille med veldig mange kjente musikere og jeg har jo den der den første gjengen da, som spilte inn, det var jo studiemusikere som han, produsenten hadde hentet inn, men vi visste jo ikke noe om dem før vi dro dit, ikke sant? Så etter første session der, den første dagen, så dro vi og spiste på en sånn taverna der, og så ble jeg sittende overfor keyboardisten. Og da begynte vi å snakke sammen, ja, liksom, jeg måtte jo spørre hva du har drevet med, ja, han spilte med Kenny Rogers da. Han spilte med Kenny Rogers i 14 år eller sånn, 19, eller jeg husker ikke. Ja vel, ok. Så, og så selvfølgelig spurte han meg, ja, du da? Nei, jeg spilte i Convoy ganske lenge da. Men du har spilt, kunne du jo si at han spilt der i 5 år? Ja, jeg hadde jo spilt i Convoy lenger enn han, men det ble veldig rart da. Det var en sånn merkelig setting, og sånn gikk det bortover, og så hadde jo hele gjengen hadde jo spilt med så mye sånn kjente folk, ikke sant? Så det ble en litt rar lunsj. Ja, det er helt vanvittig. Og siste nå så er jo en sånn forening, Boots of Norway, eller Boots of Europe, som det har blitt nå. Ja. Som har tatt med deg på en kåring over de 50 beste country-låtene i Europa. Ja. Og havnet på nummer 7. Ja. Ja, det vil jeg si er ganske imponerende. Ja, det er jo, altså, musikken lever, og det er litt gøy, da. Mm. Det er jo ganske spesielt. Jeg husker jo Question to God lå jo på den danka hvem var han slo ned fra, var det Garth Brooks eller? Fra, ja, på Europa topp 100 av de mest spilte country-låtene i Europa da, så lå Question to God på 28. plass i 11 uker ja, nei, ja. Og dyttet Garth Brooks tror jeg ned til 29 da, så det var jo veldig spesielt. Og du flyr rundt og raker i hagen på Svinevold og jeg har ikke mer vett da. Nei, det er hyggelig på Svinevold. Det er hyggelig på Svinevold.
Men du, vi så heldige da at vi skal få høre en liten låt her live i studio her. Det en av de låtene som ble spilt inn i Nashville. Ja, første skiva, og var vel kanskje den første låten jeg laget også. Tror jeg, husker jeg satt i køyesenga til datteren min og snekret med 3-4 grep. Da gleder vi oss til å høre den låta som From Dusk to Dawn. Okay, 1, 2, 3, 4. It's been 30 days and 17 hours since you went away. My clothes are dirty, my breath is sour, but I pretend I'm okay. I fool myself by drinking every day, but I'm having one hell of a time as I hope and pray. So bring it on, bring it on. Let's party till the break of dawn. Yeah, bring it on, bring it on. Somebody had to carry me home. It's been too much for me to handle now that you're gone. And I'm clean with life and death from dusk to dawn. It feels like I'm in a vacuum now, between right and wrong. I know I should have answered your calls, but I ignore the phone. I guess I'm just being afraid of what's going on. And you might have found somebody else and traveled on. I wish I had you here, but instead I pushed you away. Come from my sweet fear, by having one foot in the bottle and the other one in the grave. Please God save me. So bring it on, bring it on. Let's party till the break of dawn. Somebody has to carry me home. It's been too much for me to handle now that you're gone. And I'm playing with life and death from dusk till dawn. So bring it on, bring it on. Let's party till the break of dawn. Bring it on, bring it on. Somebody has to carry me. Tusen takk til dere som kom i studio. Da får vi ønske dere lykke til videre. Takk for det. Så skal vi gå videre i programmet. Sendinga sponses av deg.
Og nå skal vi få møte en av de heiteste navnene I Norge om dagen. Faktisk Charlotte Sofie Eliassen, som briljerer på The Voice på TV2 de siste ukene. Hun imponerer både dommere, publikum og en hel verden. Bare se på det klippet her. Feeling nervous, aren't you, boy? And a quiet boy. An impeccable style. She put that bottle to her head and pulled the trigger. And finally drank away his memory. Og jeg tar med meg Charlotte. Charlotte, her Yngve. Gratulerer. Velkommen I studio, Charlotte. Tusen takk for det. Jeg får frysninger helt herifra og opp hit når jeg ser på det. Det så imponerende. Det veldig hyggelig. Og bare det å følge med på deg, det utrolig morsomt. Du kan jo kalle deg I hvert fall Fons største artist, og I kanskje Vestfold, og kanskje nærmere Norge også. Vi må ta I litt når vi først I gang. Ja, det veldig rart å tenke sånn. Aller først så vil jeg nesten bare komme med siste nyheter som kom I går, eller I dag nesten, som vi så på morgenen I dag, så ble Charlotte kåret til et av de beste klippene på The Voice Worldwide for den uka som var. Ja. Ja. Og det ganske sjukt, eller? Ja, det veldig kult. I verden, liksom. Ja. Det jo, ja, det var ikke ventet I det hele tatt. Jeg kikket på klippen, og det var bare sett av snart 170,000 mennesker siden I går kveld. Ja, herregud. Det begynner å lukte litt ful av det, eller? Ja, det gøy. Det veldig morsomt å lese kommentarer også. Det sånn fra, altså, ja, Sri Lanka til... Russland liksom, ja, det helt snart. Ja, nei, dette vanvittig tøft. Siste uka så kom du videre I duellen ja. Mot, hva var det, Ash & Thorns? Thorns? Yes, stemmer det. Fantastisk dyktige musikere de også. Ja, og, bare, og tidenes hyggeligste gutter også. De ser ganske joviale ut. Ja, det var det. Det veldig koselig. I denne forbindelse så The Voice har jo tusenvis av søkere egentlig, og du har kommet inn først og fremst gjennom den gruppa der. Hvordan skjedde det egentlig? Ja, nei, hvordan skjedde det? Det jo en ganske heftig søkeprosess der, og nei, jeg bestemte meg for at nå gjør jeg det, og så har det gått veien, og det veldig, veldig moro bare. Ja, nei, dette vanvittig tøft. Ja. Og du valgte Espen Lind som mentor. Ja. Han har jo ganske pondus når det gjelder musikk I landet her. Ja, jeg gikk for magefølelsen. Jeg hadde en feeling at vi kom til å jobbe bra sammen. Mm. Og det har vi jo. Altså. Han valgte jo Whiskey Dalabay. Det var han som valgte låta og valgte hvem jeg skulle synge med. Og så, nei, det har vært skikkelig moro. Det har det. Han gjør det jo ikke lett for seg selv da, å putte to så ekstremt dyktige, eller en duo der da, og deg sammen, det må jo ha vært vanvittig vanskelig det valget. Ja, det tror jeg på. Det var veldig gøy da, at de gikk videre de også, at ja. Ina valgte de. Så det var bra, da gikk alle videre også. Og alle glad. Alle glad. Ingen lei seg. Nei. Og nå det, vi må jo følge med fremover, men nå det utslagskonkurranser, det neste nå? Yes, knockouts. Knockouts? Yes. Da, det skal du ikke fortelle oss noe om, regner jeg med? Nei, det skal jeg ikke. Nei, det skal du ikke. Men det kommer om et par uker, cirka. Ja. Om et par uker? Ja. Da skal vi benke oss foran TV-en og følge med på det. Så var det jo, skal vi liksom dra oss litt tilbake da, før dette The Voice sirkuset begynte. Nå det jo sirkus, vil jeg påstå. Når det sånn 200,000 som ser det på et døgn og sånn, da det sirkus. Men du har jo 7-årig musikkutdannelse, hvis du drar sammen søkke og snøre. Ja. Og etter Bordar, som var det siste du gikk på, så ramlet du litt inn I, kom deg inn I showbiz-verden. Jeg gjorde det, gitt. Det startet med... Musikkteater, og så bare
så fikk jeg den jobben på Fjolheim som showartist. Og det jo liksom når du kommer innenfor der, så er du litt, da du I showverden. Så det ble liksom det. Ja. Og det har vært veldig, veldig gøy. Det har vært sykt gøy. Men nå det gøy å kunne gjøre noe annet og utforske litt... Vi skal se noen klipp fra denne båten nå, så vi får liksom summert opp litt av hva du har drivet med før. Ganske mye show da. Ja, det der show. Det der show. Ja. Og nå har du jo vært på Valmans et års tid. Ja. Kanskje litt dempet av en viss pandemi som vi ikke gidder å snakke om I dag. Det gidder ikke. Nei, det gidder vi ikke å snakke om. Det var gøy på Valmans også. Det var skikkelig show det også. Ja. Og du har jo sagt meg at du beveger deg litt mot den americana og... Har jeg forstått liksom? Det det som liksom ligger deg nærmest? Det blir jo fort litt sånn americana, liksom country og den... Den verden der, ja. Nå vi så heldige vi at vi skal se deg opptre med to låter. Ja. Og du har fått med deg Sasa som backing band. Heldig meg. Så egentlig så kan du bevege deg sakte og pent over. Ja, tusen takk for at du kom I studio, og vi skal følge med hver eneste kveld. Og kommer du på liveshow, så skal vi stemme så tommelene blir blå. Så lykke til videre. Tusen takk. This town I can stand. And I got friends out on the coast. We can jump in the water and see what floats. We've been saving for a rainy day. So let's beat the storm and be on our way. It don't matter to me where. Honey, for once in our life, let's take our chances and roll the dice. I can be your lucky Betty, you can be my four-leaf clover, starting over. Some days we might fall apart, and some days might feel cold.
radar. Nobody was afraid of losing, and the hard roads are the one worth choosing. Someday we'll look back and smile, yeah, and know it was worth every mile. It don't matter to me wherever we are, it's where I wanna be. And honey, for once in our life, let's take our chances and roll the dice. I can be your lucky penny, you can be my four-leaf clover, starting over. Don't matter to me wherever we are, it's where I wanna be. And honey, for once in our life, let's take our chances and roll the dice. I can be your lucky penny, you can be my four-leaf clover, starting over.
Sendinga sponses av deg. Da kan vi ønske velkommen til neste gjest I studio her, hvor vi har fått med oss Fons aller, aller største rapper om dagen. Velkommen, Olav. Takk, takk, takk. Du har blitt, jeg leser I reavis at du har blitt gjenkjent på Fons jordene til og med. Ja, faktisk tre ganger I går. Tre ganger bare I går, ja? Ja, når jeg løp. Det hummer og champagne på agendaen nå. Det det, ja. Du, vi har jo fått med at det står ODP på låta du har gitt ut. Hva står ODP for? Original Dugnad Player. Det jo du. Det Du har vært kongen av dugnad på Revarock, og nå blitt dugnadsfyr for ganske mye kjente musikere, vil jeg påstå. Ja, det moro med dugnad. Moro med dugnad. Ja. Gjennom sosiale medier så har du fått godt bekjentskap med... gutta boys, altså Mr. Pimp Lotion og Oral B og resten av Lotion-banden, har jeg forstått. Stemmer det. Du, altså, ramlet du inn der helt tilfeldig, eller? Ja, ja så å si. Ja. Jeg ble jo spurt om å komme på dugnad. Så jeg har jo bygd studio til Pimp Lotion på dugnad. Okay. Ja. Så å si. Og da skjønner jeg at det kanskje de som har gitt deg navnet også, eller? Helt riktig. Det det, ja. Men har du skrivet musikk I mange år, eller? Nei. Nei. Jeg har aldri gjort det. Ikke så veldig. En gang. En gang? Ja, to. Det var femte årslag til mamma, da. Da skrev jeg en litt av låt. Da skrev jeg en litt av låt. Sammen med brødrene mine. Og så bare dro du en liten rap sammen med Mr. Lotion og gjengen. Ja. Nei, sånn kan det gå. Du har jo blitt en del av denne Lotion-banden, så vi skal se et klipp fra der du var med sist, eller I hvert fall to klipp, kanskje, som kommer fra Rockfell. Hvordan det å stå på den scenen og se ut over stappfull rockfeller? Det passer sjukt. Det tror jeg på. Det helt sjukt. Det jo flere I fond som har gjort det. Så... Ja, men det vel, det ikke så mange som bare har skrivet ei låt eller vært på sosiale medier som står der. Ja, det helt vilt. Ja, det tidens, så sett. Tidens dugnad var det. Disse gutta der har jo fått med seg kjendiser I fleng med... Jeg bare leste litt kort om det, og det jo Magnus Carlsen har gitt ut låt sammen med... Didrik Soli Tangen, Lili Bendris og Olav Solberg. Ja, ja nei, det sier seg. Du top notch. Tror du, jeg har tenkt litt på, får vi oppleve Pimp Lotion og Lotion-banden I Fon, eller? I hvert fall Pimp Lotion ja. Og Oral B, kanskje. Ja. Hvis, ja, vi får satse på det. 69% kan vi si da, med sikkerhet. 69% som jo et fantastisk fint tall. Ja, jeg har hørt det. Nei, da, hvis det mulig, så gleder jeg meg som en unge. Da håper vi får oppleve det. Jeg har tro på det. Og nå skal vi se din egenkomponerte, se og høre, din egenkomponerte låt, og der hvor du har fått med deg den tidligere intervjuet av Charlotte. Ja. Som jo du jo stjernegalleri-gjengen, du. Jeg menger meg med fiffen. Ja, det de store navnene. Skal sies. Så da skal vi inn I studiet vi og så se klipp med deg fra store studio. La oss gjøre. Hey, ODP. Dette Big BC. Trenger et par nye skap til bruskjelleren min. Så fett om du kommer og snekker litt snart. Ja. Dugnad. Kom og bli med Han så handy Har aldri vært så dandy
Det renner inn med questions dag og natt. De søker ODP, men jeg får snart fnatt. Men hva gjør ODP? Jo, han stiller opp på flekken. Skal du flytte, male huset eller stusse hekken? Ingen dugnad for stor, ingen for liten. Og det sånn som gjør at jeg kan henge med eliten. Bli med på dugnad play, ja. Ikke vær lame, ikke vær en goon som Axel A. Chamberlain. Ei, dugnad så tiltrekk, sa Peder Peder. Så kom deg ut, pimp, vis deg som en leder. Selv dass papir, kaker eller klipp denne plenen. Step up for the community og kjenn på den gleden. Aldri gått solo, men det går som en drøm. Det føles som en dugnad med min homie Mr. Strøm. Jeg har ikke noe side på Wikipedia, men får masse PR fra Ormis Media. Dugnad, kom og bli med. Har aldri vært så dandy. Yo, alle kjenner Olaf, den originale dugnadsspiller. Er så kjekk og stram når han snekker og driller. Og når det dugnad, så vet du at han stiller. Dropper opp med arbeidslyst og vernebriller. Humøret på topp, ambisjonen stor. Gutten jobber gratis, ingen penger rett i fore. Yo, ODP, pass meg det dore. Og når du i gang, send meg fruktnøtten på bordet. For det dugnad, det regler man må følge. Den som inviterer står for maten og øl. Ingen bølle, Olaf en hedersmann. Trenger en håndsrekning så spør jeg han. Har så mange kontakter, ikke noe han kan ikke skaffe. Han måler opp med tomme stokk så alt bør klaffe. Og hvis gutta her blir sliten og daffe, så byr jeg på noen nystekte vafler og kaffe. Det Dugnad, kom og bli med. Dugnad, vi lever av det. Oh, ODP, han så handy. Har aldri vært så dandy. ODP, jeg har et brennhett prosjekt på gang. Så denne dugnaden blir lang. Klart jeg stiller, vi jo tross alt beste venner. Ta gjerne med noen du kjenner, vi kunne trengt noen ekstra hender. No problem, jeg trenger mer dugnad på CV'en. Du vet at jeg har jobbet med legenden smeker even. Er det sant? Dette nok noe for han vi tar og melder. For jeg vil nemlig bygge bastu i kjelleren. Det klart vi blir med rappa. Dugnad, kom og bli med. Fyrer opp noen grillos, ja. Dugnad klokka 7 nå om lørdag. Alle gutta. Hei, Olav. Trenger folk til dugnad på lokalet. Kunne du vært med? ODP, what it do, man? Det Big Eye Salari. Fint om du ringer meg tilbake. Jeg har fått inn 5 analoge synthes, så jeg trenger noen nye stativer. Mer som har sett opp. Thanks, player. Jeg skulle bare si at det er 208 mål 10 liter mindre i dag enn du gjorde i år. Jeg tror hun står. Sendingen av sponses av deg. Der fikk vi se Olaf i en strålende rap fra scenen sammen med Charlotte. Vi skal bevege oss litt inn i litt gamle revo-rockminner igjen for å mimre tilbake til de der årene på beite. Og nå har jeg fått med meg min medsammensvorne kompis i revo-rock, Snorre Langland, velkommen. Velkommen, hallo. Det er litt godt å komme tilbake og lage ja. Noe sprell og se litt liv og musikk, eller? Ja, det er skikkelig gøy. Det er jo innmari moro å være her, da. Og det er veldig bra liv også, og masse bra artister, da. Ja. Så det er skikkelig gøy. Håper dere ute og koser seg like mye som oss. Vi er jo veldig stolte av å kunne presentere lokale artister på det nivået her, da. Det er jo helt fantastisk, faktisk. Veldig moro. Så kom det en litt sånn annen nyhet i dag om at vi i FON, da, vi i FON skjer jo mye, og seneste nyheter var at FON bondelag er kåret til Norges beste bondelag. Ja. Så i dag, ja. Ja, det sier jo sitt om engasjementet i FON-bygda, tenker jeg da.
Så jeg vet ikke hva kriteriene for å bli vervet der, men jeg hadde litt stor plen, så jeg ble nå I hvert fall vervet, så vi får jo ta med oss det vi kan. Vi skal tilbake på jordet på Revarock fra litt diverse år, men vi kan se et lite klipp som minner oss og dere der hjemme tilbake til hva som skjedde på jordet. Og I tillegg til konserten vil alle besøkende få servert gris. Den grisen her, den skal grilles. Det blir godt. Dette en sånn spesial hjemmelagd saus som vi ikke kan fortelle oppskriften på, for da må vi ta livet av det. Ok. Har du vært med mange år du har? Jeg har vært med siden starten, ja. I kept my knees and I quit my thumbs. I'm really nervous cause I knew it's fun. Come on baby, you drive me crazy. Goodness gracious, great balls. Rockekokk der altså. Det utrolig hvor mye forskjellen kan gjøre på den festivalen. Litt yngre versjoner av oss selv. Ja, det var nesten siden. Vi har jo prøvd å grille denne grisen da, ja. I 15 år. Og den har vel strengt at aldri blitt sånn sinnssykt bra. Nei, den har blitt bra, men den har aldri blitt ferdig da, til tida I hvert fall. Den har jo enten regnet så den ble ferdig til midnatt, eller så brant den opp ved en anledning. Og... Ja, en gang ble den ferdig klokka 3 på dagen, da skulle den jo vært ferdig klokka 7. Jeg føler liksom ikke at vi har nailet den helt. Nei, vi har ikke det. Men det har vært veldig mye moro ja. Rundt det. Veldig mye moro. Jeg husker kanskje best den grisen som veide 70 kilo ustima som skulle tilberedes ned på beitet der. Det var ganske somblete. Ja, den ble vel ferdig på søndagen, gjorde du ikke det? Jo, det søndags formiddagen spiste vi den. Så... Men, og så vi til slutt en svær gjeng fra scenen her, fra, egentlig litt sånn for å dra inn det som het åpen scene på restauranten på Revetal, som var ekstremt populært I 2-3 år, som Audun Kallberg og Christian Borge hadde. Ja, så det var en liten sånn sammenstilling av de musikerne da. Så, hva skjer videre, Snorre? Hva skal vi finne på nå? Nei, hva skal vi finne på? Hvis det varer lenger dette her, så må vi lage mer TV da. Det gøy. Laget TV gøy. Laget TV veldig gøy. Visjon Revo jo det et veldig bredt spekter, tenker jeg. Veldig. Ja. Så dere skal bare passe dere for hva som skjer fremover. Det kommer til å bli skikkelig. Det kommer til å bli gøy. Det kommer til å bli gøy. Og nå skal vi få med oss en ny gjest inn I studiet her. Vi har en som har vært veldig mye bak lyd og lys gjennom årene, sammen med Agne. Så vi skal få inn Lise, som tror jeg kommer I... Sendingen sponses av deg. Da har vi fått med oss neste mimregjest vi påstå I studio. Vi har fått inn Lise Rød. Velkommen. Takk for det. Du har vel egentlig flydd opp på jordet på Revarock der siden du fikk tenner antageligvis? Jeg fikk tenner litt før jeg ble 12, men det vel ikke langt unna, nei. Fra du var 12 år så har du egentlig flytt bak igjen Gunnar Ringen opp på Revarock. Det noe som har vokst litt på deg, dette lyd og lys og teknikk kjører du driver med, eller? Ja, det jo ikke til å komme fra en bli litt miljøskadet og vokse opp hos Ringen, selvfølgelig. Man får jo inn med morsmelka, så å si. Det jo det det går I, musikk og
scenejobb. Lyd og lys. Oh yes. Til å begynne med, var du ikke med på Revarock når vi startet? For da tror jeg ikke du var gammel nok. Jeg var nok ikke det. Da fikk du pupp antageligvis, men... Var ikke gammel nok til å være ute etter, det var mørkt i hvert fall. Nei, vi har jo noen klepp her. Det første begynner vi på Norsan egentlig, der i 2003, der var det egentlig bare mørkt. Det 2002 var det mørkt. 2002 var det mørkt, da var det helt mørkt. Det ingen som husker noen ting jeg har blitt fortalt, men 2003... Der kom 2003. Der det et lysstativ, men ingen tekniker som har satt i ledningen, så tanken var god, ikke så veldig gjennomføring. Og så får vi 2004 her. Nydelig, vet du. Her har vi lamper, og den plugga I, god stemning. Ah, ja, altså. Blinkere til og med. 2005 så fikk vi jo plassbygd scene med tak og bøttelamper. Ja, visst. Det går stadig framover. Nydelig opplegg. 2009, ny scene bygd for Revarock-anledningen med ganske heftig. I lysfall faktisk, nå begynner det å bli virkelig svinkt. Da begynte det å ta seg opp, og det her som har vært lekeplassen vår, så å si da, at vi har fått bruke absolutt hva vi ville, og det jo en grunn til at vi har bestilt større og større aggregat. Ja. Etter hvert som samlingen utvidet, her ser vi jo da vår nusselige små Cyberlight heises opp av en bjønn. Du må ha stor bjørn fra foten for å få opp det utstyr. Det jo helt vanvittig mye utstyr som har begynt å komme på plass for Revarock. Utviklingen har gått fremover, og til sist en gigantisk leddvegg da. Ja, vi må gjøre det litt ordentlig når vi først har utstyret på lager, så må vi jo kunne ha det litt moro. Og vi har jo prøvd å gjøre det så variert som mulig, som du ser her. Her har vi jo stadig nye konsepter for Revarock. Vi har jo jobbet med dette I månedsvis. Hvert år for å få dette på plass og rigger og koser oss. Ja, nei, dette dere ser jo at det jo en rivende utvikling da. Det har skjedd litt på 17 år. Absolutt, det gikk fra en lampe uten ledning til to lamper per kvadratmeter scene. Lurer jeg på hvem som hadde ansvar for å plugge den ene ledningen som ja, fattes der ned. Før min tid, så ja, nei, vi skal ikke dra opp det der. I tillegg til at du har vært med og rigget og vært stått bak teknikken, så har du også spilt og synget på Revarock mange, mange ganger. Det har blitt et par prosjektband opp igjennom, ja. Det har kun blitt prosjektband, eller? Ja, vi trivs best med det. Ja. For da trenger vi ikke gjøre det samme så mye. Da kan vi spille litt det vi vil og bytte ut etter humøret. Nei, det står så mye respekt av hva dere som står bak spakene har klart å få til gjennom de årene på Revarock. Det ser vi jo ut av kleppa at den utviklingen vi har fått der oppe har vært enorm. Og ikke minst av hva vi ser. Du sitter jo bak lyseshowet her inne. Blinkes flittig. Blitt ganske heftig gjennom disse årene vi har drivet med Visjon Revarock. Ja, visst. Ja, visst. Det artig å være med på TV, selvfølgelig, og det har jeg gjort så mye før. Så nei, det var ny erfaring på veldig serien. Koselig å ha deg med. Jo, takk for det. Takk for at jeg fikk komme. Vi skal bevege oss litt over til det som har med dugnad, da. Litt I Olaf Solbergsson. Han har vært på dugnad, han har vært på dugnad og litt påbudt å levere frukten, da. Til den som har bedt deg inn, eller noe sånt. Takk for det, Olaf. Og for å gjennomføre slike arrangementer så må det faktisk godt knippe med folk til, så vi skal få inn neste mann I studio. Vær så god. Da har vi fått en av de virkelige karer I frontkorpset for dugnadsgjengen på Revo. Velkommen Espen Bråten. Takk for det, takk for det. Hvordan har det vært å drive med den frivillige innsatsen gjennom så mange år for at vi skal få lage en sånn festival som vi har hatt siden 2003? To, faktisk. Nei, det har I grunn bare vært moro. Det bare derfor vi har holdt på, alle som en, tror jeg. Det bare gøy. Det og vi må jo bare si det sånn at vi helt avhengig av frivillig innsats, og
og så mye folk som har stilt opp for denne festivalen der. Vi tar av oss hatten for alle dere som har bidratt gjennom alle de årene på Revo. Du Espen, du var jo i hvert fall veldig i front for å bygge ny scenen vår i 2009. Ja, stemmer det. Da jeg blant mange andre var med på den scenen, så det var vel kanskje et ledd i å få riggeprosessen noe ned. Ja. For det var vel mye jobb med å rigge scener i forkant tidligere. Det ble jo en vanvittig tøff scene også. Vi har sett de klippene med lysshowet til Jan Gunnar her. Ja. Det har blitt profesjonelt. Ja, det ble veldig bra. Det er ikke mange permanente utescener av den størrelsen i FON, i hvert fall. Nei, det er ikke så mange i FON. Vi skal se et lite klepp fra den tiden når det ble bygd ny scene, og litt av dugnadsinnsatsen til de frivillige. Her, vet du, her kommer da leder og særlig da sjef Gulv nå i første omgang. Og da ringte telefonen selvfølgelig da. Da må vi bryte her da. Her da, skjønner du. Da er menn i arbeid her. Alle de som er her har da vært med å bygge en flotte scene her. Og de må gjøre litt stas på her. Og da begynner vi med det med en sang. Na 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 na. Så her står noen kalla ved scena, et skikkelig arbeidslag. En hyllest vi syns de fortjener her på Revo Rock i dag. Arbeidslaget hans, Espen Bråten, arbeidslaget hans, Espen Bråten. Ja. Det er ikke så mange som har fått egen låt i hyllest til seg selv da, etter dugnad. Nei, det er jo ikke det. Det hadde jeg nesten glemt, den låten der, men det var jo en god låt. Nei, den skal du ha. Det var en hyllest til alle frivillige dugnadsarbeidere det året der. Men jeg lurte litt på, fordi vi så det siste kleppet der, så var det jo en lurkers som spilte. Ja. Du er jo en mangeårig lurkspiller. Ja, det var vel det instrumentet jeg klarte å traktere best. Ja. Det er vel, ja. Så det, jeg har vært på å spille lurk sammen med lurkers tidligere. Ja. Er det mulig å få luska ut hva er en lurk? Nei, det er en lurk, det er en orepåk med en støvlig bånd. Ja. Og så kan du pønte da med diverse gjenstander. I vårt tilfelle så er det en cymbal da, vi har pøntet med, og en ivrig sokk nede i støvlen. Og en ivrig sokk, ja. Så de som følte nøye med så nok det. Og cymbalen er til pønt? Den er mest til pønt. Ja. Så, hva tror du om... Hvis det blir nye, hvis vi noen gang skulle finne på å være så gærne at den hadde dratt i gang en Revo Rock til, tror du det er mer å hente i dugnadsånden i FON? Jeg tror helt sikkert det. Nå har jo alle hatt et par tre års pause, har det vel blitt, så det tror jeg hadde gått veldig fint. Jeg tror nok det var kjekt en stund der. Det kan nok være det. Da er vi egentlig ferdig med Revo Rock for den... Åh, sier du det? Det kommer klipp med deg og Espen, sier du det, ja? Ja, det blir koselig, da. Der fikk vi faktisk se aktiv lurkespiller. Absolutt. Må du ha en del år på skolen for å lære å traktere? Det er ikke bare. Det er nok en... Bør nok ha en 3-4 år. Ja, for jeg har bare sett kanskje 2 eller 3 som har fått lov til å holde den. Det er ikke mange av oss. Jeg er stolt av å kjenne sånne folk. Bra. Ja. Da var vi ferdige med Revo Rock for denne gangen, og vi venter på neste gjest inn i studio. Det er en veldig kjent pianoentertainer for mange rundt omkring i Norge. Han har reist land og strand rundt,
Så vi får nå snart Dagfinn Ellingsen inn I studio, men først så skal vi se litt grann reklam. Sendinga sponses av deg. Da kan vi si velkommen til en av Norges største piano-entertainere. Velkommen, Dagfinn Ellingsen. Ja, takk for det. Det koselig å få deg inn I dette fantastiske studioet vårt. Ja, veldig hyggelig å være her. Tusen takk for det. Du har vært entertainer I over 20 år og reist Norge rundt på kryss og tvers. Hvordan det å sitte liksom litt sånn på silinga nå om dagen? Nei, det jo litt tørke da, og litt rusten føler jeg litt sånn om dagen, så det ikke så mye å finne på. Ikke så mye å finne på. Så jeg fikk første jobben nå her om dagen, og det var I august, så det kanskje et lite tegn på at det et musikers lys I andre naturen eller noe. Fantastisk. Men ja. Da må vi jo glede oss til august da. Ja, det, vi får tro det går så normalt da, I hvert fall. Du, litt av det som vi skulle snakke om her også, jo at du har jo forsøkt å gjennomføre et 20-årsjubileum du I stedet nå, som har blitt avbrutt av en viss pandemi som vi ikke gidder å snakke om, men det har blitt satt litt på hold. Det har vært litt vanskelig, men ja, det blitt andre gangen utsatt nå, så vi får se. Nå det 23. oktober som gjelder, da, så jeg håper jo virkelig det... At det blir en heidundrende fest I stedet nå da. Ja. Alternativ var liksom 200 litt sånn godt hvilet plassert, så kanskje vi tar en heidundrende I stedet nå. Så nå satser vi alt på en ordentlig fest. Ja, vi satser på at det blir en skikkelig, det egentlig litt sånn jeg liker det da. Ja. Så det kler jo meg egentlig bedre enn å ha den litt ordentlige hold avstand I utgangspunktet. Det jo sånn at den skal gjennomføres på støperiet. Mm. Der har vi jo plass til mye folk. Ja, det jeg har litt vant til det fra før, men det klart det jo en stor plass, ja. Særlig hvis du står I den ene enden og kikker over den andre med tomt lokale, så det enda større. Nei, det der kommer... Når dette her åpner opp og du skal ha fest, så fyller du den sjappa. Jeg satser på det da. Det må vi prøve på. Ja. Dette her, da skal du jo gå litt sånn inn I en sånn ny epoke, jeg vil jo ikke si epoke I livet, men du har jo litt småplaner om å gi ut egen musikk. Ja, så det blir en oppsummering egentlig. Det liksom, jeg skal lage en LP-plate, og grunnen til at det ble LP-plate var jo for å skrive litt av hva en musiker opplever og har opplevd på de 20 årene, og det skal rett og slett bli bukletten, tror jeg det heter, ja. I LP-plata. En CD ble litt sånn, da skal du ha litt gode lesebriller kanskje, så derfor så ble det LP-plata. Så der liksom livet oppsummert. Veldig litt om fødsel og alt det tullballet som skjer, men det liksom fra musikkarrieren begynner til nå. Da. Hva som skjedde på veien? Ja, det jo... Jeg var jo ganske fornøyd, og så skrev jeg jo litt av denne historien på en lørdagskveld, husker jeg. Så kom jo han, Hank von Helvete, ble jo intervjuet av Lindmo da. Ja. Så jeg synes jeg hadde mange gode historier, og da ble jeg litt usikker når han begynte å snakke om denne, ja, hva han holdt på med da. Men det litt mer rusfritt det jeg holdt på med, kanskje sånn sett da. Så det, men jeg synes det litt sånn forskjellige historier, og litt sånn medmenneskelighet og alt mulig rart da. Når du har reist rundt I 20 år, land og strand, og kanskje litt utland, og så har du fått opplevd mye her, noe spesielt du har lyst til å trekke fram, eller med en sånn der, et sånt liv på veien? Ja, det skriver jeg jo selvfølgelig om, da. Men, vi har jo, eller vi har jo vært I Amsterdam,
som jeg aldri kommer til å glemme, det å gå en tur i Red Light District liksom, det jo, og alt det som skjer der nede jo helt crazy liksom, og, men det kan være mer sånn trivielle ting. Det vel kanskje baksiden jeg kan jeg vel ta for deg, liksom, det liksom glorifisert noen ganger føler jeg det musikerlivet. Men jeg husker jo når jeg ofte spilte i Oslo, ikke sant, og du pakker saken og du ikke ferdig før ja, så nærmere 3:30-4 på morgenen, og akkurat da har liksom politiet vaket rundt og tatt alle de bad guysa liksom, og så det liksom et sånt vakuum, og så skal jeg liksom gå der med et keyboard og et par kofferter og litt sånn, og så blant horer og halliker og skal liksom finne hotellrom, og det liksom helt liksom ikke noe som passer på, føler jeg. Folk slår hverandre ned og noen kaster opp på gatehjørnet, og det liksom veldig tøft liv egentlig, vil jeg si, da. Veldig ensomt, og liksom det ikke for pyser da, på det å si da. Nei, ja, det jo medaljens bakside på en måte. Det har kostet litt på en måte. Så har du heldigvis da den andre siden, som du ser sikkert enormt mye glede blant de folka som til stede. Ja, det jo det som har vært motivasjonen bestandig. Det jo fantastisk privilegiert som kan se så mye smil og latter over så mange år, så det liksom målet hver gang, og det jo fantastisk egentlig. Jeg liker jo liksom at folk skal ha det bra, og liksom, og det liksom målet. Og så jobber du med det kanskje hele kvelden for at du skal ha den stemningen, og så det jo litt sånn helt sånn, så det kjekt å kjøre litt sånn lenge på vei hjem for eksempel, og sånn Kristiansand og sånn helt fint, for da liksom debriefet omtrent, da sånn ferdig debriefet da jeg kommer hjem til Vestfold liksom. Fått ned pulsen. Litt over til også Revarock da, du har jo vært der en hel haug med ganger også. Ja, sikkert litt sånn bakerst i scenen, så det syns jo ikke så godt disse keyboardistene som ikke synger og sånn, vet du. Så. Men, litt bak der tror jeg. Tror jeg, men vi skal klare å finne deg fram på noen klipp her, altså. Vær så god å se. Ja. Her var jo ganske mange forskjellige klipp fra Revarock. Du har vært med i noen forskjellige band. Ja, jeg jo liksom, du hadde noen dator eller noen årstall siste på noen andre her. Jeg vet ikke, jeg har, føler at det har nesten vært hvert år, men det har nok ikke vært det. Nei, det, men du kan jo i hvert fall summere opp i annen hvert. Ja, det tror jeg nok vi kan ta som et snitt i hvert fall. Ja, det har vært sheriffkontoret, det var Revajammer, det var noe fonsk, det noe... det noe for å høre hver anledning, men det noe spesielt du husker godt fra Revarock, eller? Opplevelser selv, scene, som publikum? Nei, det jo gode minner alt sammen egentlig, men jeg husker jo når man kikket ut over vannet, og vi var helt i starten på Revarocken, og vi satt opp i en henger, og jeg vet ikke om det var lys en gang. Nei, det var jo ikke det. Det var et år ikke var lys i helt opp, for det var ingen som hadde tenkt på når det ble mørkt, tror jeg. Jeg vet ikke, men nei, det var jo, jeg husker godt den hengeren og den spede starten, det var veldig gøy. Ja, nei, det var helt, det første året, det jo ingen som husker noe sånn veldig mye, altså. Men nå det vel, forhåpentligvis så får vi jo høre noe release da, fra nye låter som du skal gi ut. Så det sånn, hvordan det å fremføre egne låter egentlig, kontra å sitte og spille andres materialer? Nei, det helt annerledes. Mye mer annerledes enn jeg hadde trodd. Så, nei, det jo... Man blir litt sånn takknemlig for alle som blir med, da. Vi har jo vært med i et band som heter No Shame en stund, og i kveld skal vi jo spille med
ja, jeg vet ikke, vi skal kalle det gjester eller noe sånt. De skal også være med på, da blir vi enda flere egentlig på den konserten på Støperi da. Men det jo No Shame og meg selvfølgelig, også Vivian Sundarvik og Paul Jonsen og Atle Song. Mm. Og det jo veldig hyggelig å bli akkompagnert til egne låter selvfølgelig. Det jo, man blir litt ydmyk rett og slett. Vi gleder oss veldig til å få, når ikke blei på Støperi, så vi så heldige at du har lyst til å framføre en egenkomponert låt her. Ja, det var litt spesielt, for det hadde jeg liksom ikke helt sett komme da. Så jeg har jo sittet og lurt på at jeg må jo lage noen teaser etter hvert, og så blir det utsatt og utsatt og utsatt liksom. Men, så det var jo litt artig at releasen blir på en måte, i hvert fall en, hva heter det, teaser kanskje? Eller ja, hva skal kalle det. En liten skikkelig teaser. En liten smakebit på en ballade liksom. Hva skal vi høre? Nei, det jo en sang som, som heter Till the Day I Die. Som handler om, hva skal jeg si, den, det en sånn bittersøt sang, kanskje, som, ja, den kunne jo sagt mye om den, hvis du vil høre, jeg vet ikke. Jeg tenker vi skal være så heldige at vi får se den, ja. Ja. Så vi skal rett og slett sette over, vi, til... Never break me down. You could try the best you can, but I'm too strong. Oh, I've been in this place before. Won't go back there anymore. Storm clouds are gone. Cover up your dignity, you lost your integrity, but I moved on.
strong, but I'll keep on till the day I die. Sendinga sponses av deg. Vi er jo selvfølgelig takknemlige for alle bidrag som kommer inn til FON ungdomslag I løpet av kvelden. Vi setter veldig stor pris på det, og vi takker for at dere vil følge med og hjelpe oss videre. Nå skal vi få en ny gjest inn I studio. Han et musikkikon fra Våle. Han har spilt bass så lenge jeg kan huske. Urbanisert bonde. Startet karrieren der stor på musikkorps, trombone og etter hvert veldig kjent fra det populære bandet Silo I sin tid. Bernt Sørby, velkommen. Takk skal du ha. Det koselig å få sånne gjester langt, langreis fra. Ja, jeg har jo kjørt helt fra Oslo Ja, det jo helt, også bare for å være I sofaen ja, sammen med meg Ja, bare for å være her sammen med deg Ja, det så koselig Nei, velkommen, hvordan det å være tilbake på gamle hjemtrakter? Det altså, å være her det så mye gode minner her Ja Og mye vage minner, men det som Her har vi hatt det mye gøy da Her har vi hatt det mye moro Og det veldig lenge siden jeg har vært her Ja Det begynte vel kanskje med denne, det kjente bandet Silo da Det gjorde jo det Det fra dere var på ungdomsskolen Jeg tror vi skal bare se et klipp av Silo med en gang sånn at vi får landa den faktisk ridderen fra Leo. Ja, du en pur ung Bernt Sørby med pigsveis. Veldig kjekke karer. Ja, dette var fin gjeng. Ja, var det. Startet Silo på ungdomsskolen dere, gjorde du ikke? Jo, vi gjorde det. Jeg tror vi startet det sånn I åttende kanskje, syvende, noe sånt nå. Altså, jeg vet ikke helt. Jeg tror ikke jeg var med I starten, sånn. Snakk meg inn. Jeg jo ikke fra FON. Nei, jeg tror det var et FON-spann, egentlig. Ja, egentlig, og så var det vel... Han folk fra Våle var vel egentlig... Jeg tror ikke det var korser, egentlig, men... Nei, jeg vet ikke helt hvordan jeg klarte å snike meg inn der. Nei, det må ha vært en eller annen oppvisning, tror jeg. Mm. Vi kommer jo igjen tilbake til Frank Vedda, som har vært her før, ja, ja. Der, som har kanskje gledet hele... Bugget der inn på det sporet med musikk så... Han var jo veldig opptatt av at han skulle spille I band og klare oss selv, og... Men han var jo stor liksom bak og backa oss. Han har stått og backa mye ungdom. Ja, ja. Ja, det så tøft. Det var jo, Silo var jo forskjellige bandmedlemmer oppe I stadigvæk. Ja, det var jo. Du begynte jo som pianist. Jeg begynte som pianist, ja. Ja. Og så dro det over til å bli bassist. Ja, da var det Mari som spilte bass først. Ja. Og så, ja, vi hadde, det var liksom... Det var jo et røft miljø, det var liksom... Det var beinhardt. Ja, det var jo beinhardt. Det var forskjellige meninger, ikke sant? Og Erlend ville at vi skulle spille Pink Floyd. Åh, fytti da. Ja. Det var ingen andre som ville. Det var ingen andre som ville, da var han ute selvfølgelig. Ja, da var han ute. Ja, men det var liksom, det var hålet bud. I dette beinhardt miljøet så var det jo også mye stjerning. Det var mye stjerning. Ja, det var det. Hvorfor, hva som var mest... Populært å stjæle Nei, det ble jo I starten var det alt mulig rart Men etter hvert så ble det dustbørster Hver eneste spiller Så var det noen som stjælte Eller ikke noen, det var jo Henrik Eller Halvar som stjælte den dustbørste Ja, og den hang I bandrommet Ja, vi hadde jo den samlingen veldig lenge Med navn Ja, han brukte dustbørster med teip under med navn Hvor han var fra
Jeg har hørt rykter om at det en dassbørste fra Undrumsdal kjerke. Ja, det det første, det var den første stjal, det var den første uken. Ja, nei, men Bernt, du har jo deltatt på Revrock også, du. Ja, jeg har gjort det. Med flere anledninger, med litt andre band. Ja. Men jeg har en liste her, det ganske imponerende, for det Silo i 2002, tror vi. Men ja. Vi ikke helt sikre på litt uklart, spilte. Litt uklart. Ja, men det var i hvert fall 2003. Ja. Og så var det Edé etter Jim, ja. Noe som Jan Gunnar kalte Bernts Bunch, for ja. Det var jo bare et sånt arbeidstitel, 2005. Ja. Ja. David Jones i 2006 Stemmer. Som ja. Var opptakten til Kickback Circus Stemmer. Som ja. Igjen spilte i 2009 og 2016 mm-hmm. Ja. Det en imponerende rad av ja, opptredninger Det er jo jævlig gøy å spille på Revrock da. Ja, det er gøy. Det er de feteste konsertene jeg har hatt liksom. Det er jo gøy ja. Vi skal se litt noen klipp fra Revrock med deg Vi var jo veldig opptatt av hvordan vi så ut. Ja. Det lærte jeg, Frank sa det, husker jeg, sånn der, det viktig hvordan du spiller, men det også viktig hvordan du ser ut på scenen. Det tok ikke på alvor. Ja. Herregud, for en fin gjeng. Ja, det var jo. Vi var jo bare overkropp fra første låt. Ja. Men, eller, ja. Kickback Circus, som var det siste her. Ja, ja. Dere har gitt ut masse låter. Ja, har du noen ja. Oversikt på det, eller? Om jeg har over... Ja, det jo... Eller hvor mange er det? Jeg vet ikke hvor mange det. Det er ikke så masse låter. Men nei, jeg tror du overgir litt kanskje det ti Ja, det var i hvert fall Det var veldig populært band i Re Ja, det var det, jeg skulle hilse fra Hasse altså, vi, det jo sånn, vi har jo ikke så mye fans Det fikk vi aldri Men vi følte vi hadde litt fans her Ja, her hadde vi fans Og Hasse, ja, savner jo å være her Elsker jo bare de gingene vi hadde her Jeg håper jo, det er jo ikke satt en strek over Så jeg nei. Håper jo inderlig at vi skal få Hasse Hvis du ser på noe Nå håper jeg du tar dette innom deg, og så finner du ut at det bare får kommet seg over grensa. Få hatt mer konsert i Re. Så det en oppfordring, rett ifra Visjon Revo. Det derfor vi har det her. Men ja. Fylles hverdagen med musikk, Bernt? Jeg spiller piano, altså jeg har ikke noen band akkurat nå. Det jo litt vanskelig å... Jeg kan ikke spille noe sånt nå. Nei. Men så jeg gjør egentlig ikke, det ikke så mye musikk, men litt piano sitter og spiller litt. Men du nevnte et lite band som egentlig ligger og vaker bak i der. Jo, altså rett før korona så startet vi et band som skulle være bare live, for en gang så liksom, ikke være noe i studio. Nei. Og liksom bare, det var et rent live-konsept. Det ble skikkelig bra det. Ja, det var jo... Ja, nei, det var jo dårlig timing på det. Ja, litt dårlig timing, men ja. det kommer til å komme ja, litt. Jeg tror det kommer. Ja. Mm. Det gleder oss. Gir oss ikke liksom. Nei, det gir jeg ikke. Nei, det er litt for gøy bare. Kan ikke spille i band. Nei, jeg håper at vi kan se deg i veldig nær fremtid på en ja. Eller annen scene. Ja, ja. Vi treffes for sjelden, så jeg gleder meg Ja, ikke sant Og tusen hjertelig takk for at du tok deg tid Du, det var jo veldig, veldig hyggelig da Det er liksom Skavlan Local Edition Skavlan Local Edition I lusekafta og Du ser godt ut Ja, ikke sant Nei, da må vi bare si tusen takk til Bernt Som kom på besøk til oss Så skal vi bevege oss videre i programmet
Da skal vi få ønske et av Res heftigste liveband gjennom tidene inn I studio. De har spilt konserter over hele Østlandet og gledet et stort, stort publikum. Så vær så god og ta vel imot kompanjonger og kamerater Audun Tveten og Kjetil Gullheim. Velkommen til studio. Tusen hjertelig takk. Ja, det godt. Å se dere. Ja, like så. Dere ser jo helt magisk ut faktisk. Ja, men du ser jo usett vanlig godt ut I lusekofte og bever med munnbind. Ja. Eller otter. Vi egentlig så det glemte jeg faktisk, for jeg skulle henge på den dametrusa her. Ja, veldig fint, det må vi gjøre nå. Fordi den skulle jo egentlig være, fungere som munnbind, men det får være øyeskydd. Fantastisk. Det har jo vært mye trusekasting oppimellom. Har det vært så mye? Det eneste beviset. Det, ja. Så, men dette var noen flotte greier som kom fra ut på Ramnesjorden eller noe, dette. Ja, dette jo... Nå det flyttet ned mot Bjune. Åja, så du trusa. Sier det, ja. Du, det bandet, Brokeback Mountain Country Band, består jo av Harald Løken og deg, Kjetil, Audun, og så har vi Øyvind. Kjetil, skal jeg si, Atle Sogn og meg selv. Jeg kan føles som veldig mye etter tider. Ja, Kjetil og Kjetil. Det er greit. Ja, men du trenger plass. Det jo godt. Audun, du har jo vært en av de som dro I gang litt av dette bandet her. Hvordan dette bandet samlet og kom sammen I 2006? Det jo stort sett på fest. Mhm. Jeg og Harald dro vel I gang dette sammen på en eller annen måte. Jeg spurte Øyvind Røyskål om han ville være med. Og så spurte han Rudi Jonsen om han ville være med og spille gitar. Så vi hadde et par øvinger I bandrommet, eller I studio til pappa. Og da skulle vi være et halvbarka Black Ingvars coverband. Stemmer. Så vi skulle være et coverband av et coverband. Ja. Så det var egentlig det som var starten på dette her. Ja. Så møtte vi jo, eller jeg møtte Kjetil på en fest hos Jens Møystad I Stokke. Ja. Og da ble jo du med jo, men det var... rett før vi skulle spille på Revarock. Ja, det kan vel ikke blitt noe mer rett før enn det ble, for det var sånn... Jeg tror det var sånn narspill etter Sjåsvill, og så... Var det, altså han Møystad har jo liksom hadde rigget opp noen voldsomme greier, og ja, så vi satt der og spilte gitar, og så var det en rapper fra Larvik som drev å holde på noe voldsomt, og så kommer Audun bort sånn, og liksom var kanskje sånn rett på sak, og hvorfor jeg var I stokk og rota bort, det ikke godt å si, vi pleier, men det var noe så, jeg var noe der, så sier han, du skal spille gitar I bandet vårt, så sier jeg, ja, det sikkert fett. Og så får jeg da, som fem minutter etterpå, vite at vi skal spille da på Revarock om en uke. Ja. Så det ble en sånn intens uke, det akkurat den som, den uka som kom etter da. Ja, det gikk veldig fort. Det gikk veldig fort. Vi skal se faktisk noen klipp fra Revarock, hvor The Brokeback Mountain Country Band har fått lov til å skinne, så la oss se litt på det. Artig. Har du noen kommentarer på at det var veldig få akkurat foran scenen den da? Ja, men det, altså, har Harald lagt altså den her? Eller, hva skjedde med den der egentlig? Nei, han har jo gått flere mil. Ja, altså. Han går mye på scenen. Han går mye. Ja. Men der var vel forspillband på Revarock, ja, tror jeg. Det var det det var. Mm.
Det var jo, bandnavnet kom jo til, det hadde vi på forrige sending faktisk, at det var jo bare noe en viss Løken lirer av seg en telefonsamtale med Snorre Langland, fordi t-skjorten skulle i trøkken, så ingen av dere visste vel om det bandnavnet. Absolutt ikke. The Brokeback Mountain Country Band, det jo et spektakulært band. Ja, det sitter, vil jeg si. Det sitter, ja. Men det noen gang dere angret på bandnavnet? Ja, det var faktisk en gang. Husker du når vi spilte på Onkeliane? Det også var i Stokke. Og da hadde vi en sånn... Det var en tid hvor vi... Det var ikke noen grenser på inntak av væske før man gikk på scenen og sånn. Da husker jeg ramlet jo over strommesettet ditt, og det var mye leven da. Men den jobben ble veldig bra. Og så kom det en... MC-klubb som spurte om vi kunne være med på en sånn her festival de skulle ha, som var fra torsdag til søndag. Det var noen sånne voldsomme greier, og det var vel Harald som ble spurt. Og så sa han, ja, hva er det dere heter for noe? Nei, det er Brokeback Mountain Country Band. Nei, det blir ikke noe. så det ble aldri noe. Det ble aldri noe MC-jobb. Nei, da måtte vi bytte bandnavn. Ja. Det stopper det liksom. Det skjer jo ikke. Nei, det skjer ikke. Nei. Nå skal dere få lov til å gå på scenen. Gjøre dere klare. Takk for det. Så kommer jeg smygende etter. Er det mulighet for å brenne gitarer i kveld også, eller er det... Ja, jeg bare lurte... Nei. Det tror jeg kun riddere får lov til å gjøre. Det å brenne gitarer. Men det ja. Men på vei til å bli ridder, kanskje? Ja. Jeg prøver. Men nærmere. Vi skal snart få lov til å se The Brokeback Mountain Country Band opptre live. Så vi skal nå runde av fra sendingen her inne i sofaen. Jeg veldig ydmyk for å kunne få lov til å være med på dette her og oppleve å lage TV for dere med Visjon Revo. Det jo en visjon som vi har, og etter fjøset har jo blitt noe som folk... kjenner igjen, og så vil jeg oppfordre alle deg hjemme nå i denne litt sånn sure tida, så er det bare ta fram gitaren, ta fram marken, begynn å skrive, kos dere, ta det litt som et show, ha det litt moro, så kanskje flere talenter spirer fram etter hvert, og kommer unnafra. Vi i Visjon Revo vil jo prøve å gi dere flere stunt vi fremover. Vi vet jo ikke når, men du skal ikke se bort fra at det skjer noe i fremtiden også. Så vil jeg egentlig benytte anledningen til å takke alle som har støttet oss på Vips i dag, og det kommer veldig godt med for at vi kan holde dette huset her, ungdomslokalet i orden, FON ungdomslag videre på beina, og nye stunt og mer moro. Så tusen, tusen hjertelig takk. Tusen takk til alle dere sponsorer som har gjort dette mulig. Vi må også sende en veldig rettet takk til Jan Gunnar Ringen og crewet hans, som bygger scener, lager lys, fikser show. Det altså så imponerende. Og FON ungdomslag stiller alltid opp med folk, så tusen hjertelig takk til dere. Så må vi takke alle bidragene fra scenen. Vi har jo hatt et arsenal av flotte gjester her, og det jo... De springer ut da, fra ungdomsskolen, hvor det begynner for veldig mange, men... Vi får takke Sasa, vi har hatt Frank og Roger her i studio, Charlotte, som vi skal se sikkert masse av til fremover, ODP, Olaf, som jo blitt en habil rapper, Snorre Lise, Espen fra Reorock, Dugnadsgjeng, Dagfinn Ellingsen, ikke minst, vi gleder oss jo sinnssykt mye til å få se hva han har lagd av plater, og ikke minst memoaren hans som kommer i LP-en. Det kommer jo til å bli en bok som vi kommer til å glede oss til. Bernt Sørby, som vi hadde i studio, og så må vi jo til slutt glede oss over de der beintøffe musikerne i The Brokeback Mountain Country Band, som nå hvert øyeblikk kommer på scenen. Så da skal vi snik oss over til scenen, så kos dere med The Brokeback Mountain Country Band. Jeg skulle bare si til 208, mål 10 liter mindre i dag enn du gjorde i år. Jeg tror hun står.
Ja, mine damer og herrer og transpersoner. Vi The Brokeback Mountain Country Band. Og vi har koset oss mest selv siden 2006. Thank you.
mine venner, var alt vi hadde for I dag I sendingen etter fjøset. Vi I Visjon Revo takker alle som har sett på, støttet og bidratt til dette arrangementet. Vi ydmyke og takknemlige, og vi kommer til å ses en gang der I fremtiden. Tusen, tusen hjertelig takk. Hester under hatten Glatt rust vi pels Sånn kan man med meg som helst Sik-sak, mens jeg detonerer sakte Og koker på kjøkkenet I helvete Metallic feet Det knuser mitt panserbit Jeg autopilot, jeg levende shit Bagaterende mobil for pulist Men danser uten sko på kjøl Jeg skulle bare si til 208, målt 10 liter mindre I dag enn du gjorde I år. Jeg tror hun står.